Velkommen alle sammen til reklame på Mr. Washo, Washo, Washo maskemiddel. Og i dag skal jeg vise dere hvor effektivt dette vaskemiddel kan være. Du ser tallerken, veldig, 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 veldig ekkel. Det du gjør, du tar sprayet sånn. Du tar vaske, vaske, du vasker godt, se her. Og etter du vasker, du giver den. Og så har du... Wow! Se så rein den ble! Jeg har aldri sett bedre! Du må ha washo, washo! Vi bruker noen veldig sånne hemmelige ingredienser. Vi bruker med andre oksepiss, olje, palmolje, grisefett. Vi bruker havsalt og jalapeno. Det virker veldig, veldig bra! Jeg har aldri vært mer fornøyd I hele mitt liv. Dette må du ha. Mr. Washo, Washos washemiddel. Det det beste du kan få, mann.